Hans Jakob er lei seg. Han har fått invitasjon til sin fetter i Amerika, men dessverre kan han ikke reise fra sin daglige dose med vinyl. Men det er hjelp å få for avhengig av alle typer vinylplater. Lyden fra platespilleren setter vi inn i datamaskinen. Her inne i datamaskinen spiller vi inn din musikk, dine LP-plater, alle dine favorittlåter. Og når det er gjort, setter vi i gang en skikkelig dugnad og pakker all musikken. Hokus pokus filiokus! Nå har vi pakket all musikken inn på denne lille MP3-spilleren. Ja! Ja, nå kan jeg dra hver dag rundt. Bra vinyl til MP3, balalaika, UB.